dirigenter og referenter, kjære landsmøte og kjære Jens. Jeg var veldig fornøyd med talen og likte alt. Men jeg har et par ting. Her på veggen står det «Sammen for et anstendig arbeidsliv». Vi har et godt land å leve i. Ja, du sier vi har lave arbeidsledighet, høy sysselsetning. Det er blitt nevnt her tidligere om små stillinger, små prosenter, og så kan vi ta ungdom. Ungdom kommer ikke inn på boligmarkedet, de får ikke noen plass å bo. Jo, de kan få en plass å bo hos huseier. Så de klarer å betale både 7, 8 og 9 000 i måneden. Men de får allikevel ikke lån i en bank, for de ser på hva inntekt de har. Der håper jeg til neste stortingsvalg. Jeg var med og sprang på de to andre også, som er klart å vinne. Og jeg skal springe på dette siste også, eller dette. Så jeg håper da at boligpolitikken, at man kan se en klart, for ungdom og for, ikke, ja, for alle som trenger en anstendig plass å bo. Da må det jo kunne være noen garantier eller noe sånt. Og så brenner jeg veldig for de såkalte bemanningsforetakene. Der må da nå søren med komme snart en lov. For det at de arbeidsgiverne, hvis de kan få skvise ut arbeidstakere her, så enten er eldre eller med topplønn eller fagbrev eller hva det måtte være, så er vi ikke velvillige, hverken å legge det rette arbeid eller noen ting, for da tar vi bare noen fra et foretak, og helst folk med innvandrerbakgrunn, som gjerne ikke forstår helt alt som blir sagt, og med grunnlønn. Og så får de en lønn, ja, så passer vi på at det er riktig lønn, men de har ikke samme vilkår. Takk.